Hei sammen sammen, i morgen så kommer jo endelig Toddler Stuff Pack ut, og i den forbindelse så har det jo kommet en ny trailer, som jeg da tenkte jeg skulle ta en ny reaksjon på den, så jeg veldig spent, jeg har faktisk ikke sett den her heller enda. Jeg føler at det mye mer realistisk hvis dere får se min reaksjon mens jeg ser den for første gang. Så da kjører vi i gang! Jeg synes fremdeles klærne supersøte. De så utrolig lekende. Ballingen der, digger jeg altså. Den jeg veldig spent på. Oi, så morsomt at det liksom følger en sånn der... Altså sånn generasjons... Altså, nå spiser jeg på ordene mine, men altså på en måte det sånn at de viser sånn generasjoner, at de møtes da som småbarn, og så blir de eldre og eldre og eldre, og så gifter de seg til slutt, og så repeteres historien, det synes jeg egentlig var litt kult. Altså, de gjorde vel det samme på, var det The Sims 2 eller The Sims 3 på generasjonspakka der, så det egentlig litt kult det også. Den var jo ikke så veldig lang, og den kom i morgen, og... Jeg veldig, veldig, veldig spent på den her, altså. Fordi jeg føler at småbarn, de trenger mer. De har ikke så veldig mye ting i spillet per nå. Så ja, jeg veldig spent, og jeg vet at det i hvert fall ei som har spurt om jeg kan ta ut en sånn... sånn oversikt over hva som kom i pakka, sånn som jeg gjorde da med treningsstartspakka. Det skal jeg selvfølgelig gjøre. Jeg kommer nok til å kjøpe den her på torsdag, og jeg skal få ut den så fort som mulig. Men da det bare å si takk for meg, og så ses vi igjen i morgen. Da blir det en ny challenge som jeg håper at dere spent på. Det noen av dere som vet hva det men... Mange av dere vet nok ikke, og jeg håper at så mange som mulig blir positivt overrasket på hva jeg finner på. Uansett, takk for meg, og så ses vi igjen. Ha det bra!